Hjertelig velkommen alle sammen til en ny runde med 20 spørsmål. Gro, hun har laget en oppgave. Vi holder panelet utenfor og kikker på den. Oppgaven er i ett ord sammensatt av to. Det er konkret. Dyrrik og planterik. Er det en slags sopp? Oi! Fotsopp er det! Ja, det er det! Da er det på tide å stenge butikken. 20 spørsmål har gjort alt som gjøres kunne for at det skulle bli en hyggelig halvtime.